Her har vi den nye Volkswagen ID.7 Tourer. Den bare på visitt her i Norge, veldig kort tid, så vi tok turen hit for å få kikke litt på den. Det jo litt kult å få se på ting. Og forskjellen i forhold til den ID.7 som allerede på markedet, jo selvfølgelig at dette en stasjonsvogn. Og det gir jo selvfølgelig helt andre bagasjeromsmuligheter. Ikke nødvendigvis opp til toppen av baksetteryggen, men over her igjen. Og de som har hatt stasjonsvogn kjenner jo til det. Denne her kommer i første omgang som bakhjulstrekk. Og så vil den komme med firehjulstrekk med et litt større batteri. Og den vil også komme med bakhjulstrekk med det store batteriet. Det kommer litt senere i høst, og så kommer denne her til sommeren. Denne her kan du allerede bestille. Under gulvet her, så dette gulvet i første omgang nå i øvre posisjon. Det kan plasseres lenger ned. Det gjør ikke jeg nå. Så har du, her ser du da forskjellen på plassen. Og så har du enda et gulv med plass her til ladekabler og ja, spylevesk og andre ting som du vil ha med deg. Det også plass på sidene her, hvor man kan ha spyleveske og den slags. Denne her har også hengefeste. Delelektrisk, det synes jeg veldig mye greiere enn avtakbart. Så bagasjerommet, det lett å utnytte. I tillegg så kan man, hvis man vil ha noen i baksetet og få litt mer plass, flytte baksetteryggen litt fram, men da sitter du ikke veldig behagelig bak. Nå har jeg stilt inn forsetet på meg selv og har et hav med kneplass. Voldsomt med kneplass faktisk. Og her glasstak. Og da har jeg veldig god hodeplass. Hadde ikke vært glasstak, så jeg litt usikker, faktisk. Men nå tar jeg like mye plass da, som en som 190 cm lang, når jeg sitter. Så det må man jo ta med i beregningen. Stort sett er det jo barn og sånn som skal sitte bak her. Beina, de går et stykke under setet foran. Det gjør at jeg faktisk får hyggelig med lårstøtte til at dette et baksete. Her det også varme i yttersetene. To USB-C-plugger også her. Og dette her på en måte, hva skal jeg si for noe da, mest verdi for penger, kan man si det sånn. Her får du med utstyr for 100 000, men du betaler 25 000. Og jeg ville ikke lurt på om jeg skulle gått for det en gang, fordi at her får du med oppvarming av batteri. Og vi som bor i Norge, ja, vi trenger det. Så enkelt det. Da får du sommerhastighet på ladingen, selv om det vinter. Så det såpass genialt at det kan du ikke droppe. Dette lyse interiøret, det kan jo være at ikke alle går for det med tanke på unger og søl og sånn, men det ser jo fryktelig lekkert ut da. Og det gjør jo at det får en veldig sånn eksklusiv vibe her. Her har vi minne, og vi har massasje. Og den massasjen, den faktisk god. Her har vi de nye snarveiene som ID.7 har, og som også de andre nye Volkswagen-modellene har fått. Og så har vi lading, og så har vi optimering. Og her står det hvor lang tid du trenger for å varme opp batteriet, slik at du får optimal hurtiglading. Og det fungerer helt genialt. Her har du også en liten skjerm bakom rattet med essensiell informasjon, og du har et head-up display. Det det vel ikke så lett å se nå, men det der. Og det også veldig bra. Knappene på rattet. De jo noe omdiskutert. Noen liker det veldig godt, og noen ikke så forelsket i de. Her monteres det på en takboks. LED Matrix-lys får du også når du går opp 25 000. Det også vel verdt å få med seg. De LED Matrix-lysene her veldig gode. Så jeg anbefaler å gå opp fra grunnpakka, for du får så utrolig mye nyttig utstyr for pengene.